Hva skal som en dag, så skal jeg lage en vlogg, første vloggen av sommeren. Jeg skal prøve å lage vlogs hver eneste dag i ferien, og prøve å upload og gjøre det så varierende som mulig, ulikt som i fjor sommer, hvis du kan huske det. Uansett, la oss ta litt en tur ute og begynne vloggen. Det været i dag er helt sykt. Dette været er helt forferdelig bra. Det blir ikke bedre. Se på dette her. Så jeg kan ikke vente til å starte vloggen i dette fantastiske været. Første vlogg blir dette været fantastisk. Dette her blir den beste vloggserien noen gang så langt. Og jeg kan ikke vente. Så la oss bare begynne vloggen vår. Hvis denne kanalen her får 500 abonnenter, så skal jeg gjøre noe veldig kult for en 500 spesialvideo. Men hvis denne kanalen får 1000 abonnenter snarest, så blir det en stor giveaway. Den båten jeg har fått var bunnstoffer, sant? Jeg har fått ett lag, teipet av hele båten, og tatt bunnstoffer her. Jeg har tatt to lag av den. Jeg tar bare en mer utstyr, så jeg kan ikke vente til det blir 5 båten, så vi kan endelig komme oss ut. Det blir ikke i dag, men det blir Kragerø. Det er helt utrolig fint vann der. Helt utrolig fine cinematics. Da ble jeg akkurat ferdig med bunnstoffet på båten. Andre lag ferdig. Så nå har jeg planlet å dra til Nadderhallen. Så jeg kan finne opp noe utrolig kult der. Og så... nå bare lar vi båten tørke litt her. Den er utrolig kul. Jeg har slagt det flere ganger. Jeg tror jeg må stoppe snart, men jeg elsker den, og jeg skal ha så mye morsomt på den. Så, vi ses på vei til Nadderhallen. Nå er vi på vei til Nadderhallen, hvis dette er borte, tilbake til Lukas. Tusen takk, Lukas. Nå er vi rett borti her, så er Nadderhallen. Da skal vi bare gå en liten stykke, og så er vi rett der. Vi var på Nadderhallen, og så var det en liten irriterende dame som holdt på å kikke oss ut av Nadderud. Fordi vi tok en skumgummi flåtegreie ut i vannet som ikke tilhørte Nadderud. Jeg skjønner ikke hvorfor ikke Nadderud har flåteskumgreier i hallen deres. Så sikkert litt fattig, men jeg vet ikke. Det var litt en rar opplevelse. Men en opplevelse er en opplevelse. Ok, nå er jeg på vei hjem fra Nadderud. Ok, jeg er tilbake for å oppdatere litt. Husker du den her fra en video som heter Check out my new ride? Ganske gammel video, jeg lagde den i fjor sommer. Her er den. Den var litt ødelagt. Den ene svingen fungerer ikke helt. Så jeg tok en oppgradering.
Ja, her er den. Den her er 3 ganger raskere enn den her. 3 ganger raskere. Og så tar dere for en liten tur. Den her er helt syk. Jeg vil bare vise deg hvor stor den her er. I forhold til den lille, så skal jeg hente den lille. Den er gigantisk i forhold til den lille. Dette er forskjellen. Herregud. Se forskjellen på disse to. Den her er utrolig mye raskere. Den her har egentlig bare gummi rundt, sant? Men den her har jo luft. Jeg håper du likte denne vloggen her. Hvis du vil se flere sånne vlogger, så gi et feit like. Vi ses i morgen. Ha det bra.